Hall. Au! Alle sammen og velkommen til Diasan Shop. Norge. Du trodde jeg kom til å gjøre noe crazy? Nei, ikke i dag. Diasan Shop Norge. Det er bare det kanalen heter i dag, baby. I dag skal jeg svare på masse spørsmål. For en uke siden så lagde jeg en fellesskap-greie hvor jeg sa skal jeg lage en Q&A-video. Det jeg ikke forventet var å få 368 spørsmål. Holy crap, takk for alle spørsmålene. Jeg har selvsagt ikke tid til å svare 368 spørsmål, men heldigvis så skjønte ikke jeg mange av spørsmålene. Vi slipper heldigvis å svare på det for å skjønne ikke spørsmålet. Og heldigvis to, the sequel, mange av spørsmålene var det samme spørsmålet. Så det sparer oss også litt tid. Jeg prøver å svare på så mange av spørsmålene jeg kan. Hvis jeg ikke svarer på spørsmålet ditt, ikke vær lei deg. Spør meg igjen neste gang jeg lager en sånn poll. Så blir det fett. Og uten å snakke mer crap, la oss bare sette i gang og svare på alle disse spørsmålene. For god damn, det er mange spørsmål. Har du bil? / Kjører du? Jeg har lært kjørt hva 2-3 ganger i mitt liv. Bortsett fra det har jeg aldri rørt biler. Jeg har ikke lappen, jeg tør ikke å kjøre. Jeg har ikke bil, for det har vært crazy med tanke på hvor lite bil jeg har kjørt. Og jeg kjører selvsagt ikke, fordi det hadde vært crazy. Neste spørsmål. Fikk du svar? Jeg husker ikke. Next. Hvor gammel er du? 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 Jeg sier hele tiden at jeg er 6000 år gammel. Så det er en løgn. Jeg er 30. Jeg er 30. Jeg er 30! Jeg er 30, ok. Neste spørsmål. Hvor kommer du ifra? Kjem fra Burçulu. Har egentlig bodd andre plasser før Burçulu også. Bodde i Tyrkia i mange år. Bodde i Bygstad. Bodde i Sandane i et år. Så jeg vet ikke. Jeg har vokst opp i Burçulu og absorberet mest av Burçulu i meg, tror jeg. Så endte jeg opp med å bli til at jeg er fra Burçulu. Burde alene? Nei, jeg bor i lag med 4 veldig gode venner i et kollektiv. Som ofte klager på at jeg bråker for mye. Hold kjeft, Asan! Hva er det første spillet du spilte? Jeg lurer på om det første spillet jeg spilte er originale Super Mario Bros. På en bootleg tyrkisk Atari. Hvis du ikke vet hva jeg snakker om, sjekk ut bootleg tyrkisk Atari-videoen min. For da lærte du hva en bootleg tyrkisk Atari er. Next! Hvorfor starter du med YouTube? Når? Hvor tid starter du med YouTube? Så det er mange som tror at jeg har bare holdt på med YouTube i, hva er det nå, 5 måneder? Siden dine kanalen er 5 måneder gammel. Ikke helt riktig. Jeg har faktisk holdt på med YouTube siden YouTube ble til i sånn 2000 og... Hvor tid kom det? 2004-5-6? Før YouTube kom så pleide jeg å lage små animasjoner på Paint med Windows Movie Maker. Og så pleier jeg å gå rundt i nabolaget mitt og tvinge folk å se på disse animasjonene. Jeg inviterte deg med hjem og bare. Jeg lager en ny animasjon, premiere hos meg nå. Så når YouTube kom ut, jeg visste ikke at YouTube var en ting engang, så sa søsteren min til meg, hei, du burde laste opp animasjonene dine på YouTube, for det er en ting nå. Så jeg begynte med det, og så lagde jeg masse forskjellige videoer. Veldig like videoer sånn som jeg lager nå, egentlig. Og så ga jeg alltid opp på kanalene mine, for det er ingen gadd å se på. Jeg lurer på om dette her er min 10. kanal siden 2000 og whatever det var når YouTube kom. Jeg begynte med YouTube i 2000 og whatever når det kom, for å laste opp de små animasjonene jeg lagde på Paint. Og tipset kom ifra søsteren min, store søsteren min. Hva er favorittfargen din? Hva er favorittfargen min? Det er et vanskelig spørsmål. Jeg er ikke helt sikker på hva favorittfargen min er. Blå. Neste spørsmål. Liker du best taco eller pizza? En enkel spørsmål. Jeg liker å ete pizza fordi pizza er lett å ete. Hater å ete taco for hva... Det går ikke om å ete taco riktig. Det går ikke an å ete taco riktig. Uansett hva du gjør, uansett hvor mye du øver, uansett hvor hardt du prøver, det blir feil hver gang du prøver å ete taco. Det er godt, greit nok, men i dag så åt jeg pizza med kylling og peanøtter på, dude. På jobb. Jeg glemte å filme en konklusjon på dette spørsmålet, men det ser ut som pizza vant fordi man kan putte peanøtter på det. Ikke spør meg, jeg er like forvirret som det dere. Hva er din favorittmat forresten Rottetryne best? Favorittmaten min er enten pinnekjøtt eller kongekrabbe. Jeg synes begge er digg. Pinnekjøtt får det litt mye av. Hvertfall i desember så etter vi så mye pinnekjøtt at jeg blir nesten lei. Så kanskje kongekrabbe faktisk vinner over pinnekjøttet litt. For det er så sjeldent at jeg eter det. Og når jeg først gjør det. Man, jeg elsker sjømat. Jeg digger sjømat. Og kongekrabbe er definitivt min favorittmat. Med pinnekjøtt på en god andre plass. Hva er ditt favorittdyr? Favorittdyret mitt er nebbdyret. Nebbdyret er det dummeste dyret som finnes. Det er 1/3 nebb. Jeg mener and, 1/3 oter, og 1/3
bäver och det är ett pattedyr som lägger ägg och den är giftig. Det är det enaste pattedyret som är giftig på den måten. Hur är brodden, spör du? Den är brodd bakläggen, hur den är giftig. Giftkärtlar i knäet, en av de här plats i benet. Dummaste dyret. Älskar den, älskar den här dyr. Har du kärleksa, vad heter du? Har du kärleksa, har du kärleksa, har du kärleksa, har du kärleksa? Dyr, ser det ut som någon som inte har kärleksa? Bra, för det har jag inte, så. Kan det göras med YouTube? Streama, jag likar väldigt gott att streama, snacka med folk på chatten, få kommentarer, snacka med folk som ser på, och selvfølgelig lägga ut något och få positiv feedback på det. Jag älskar att liksom laga ting hela tiden. Det bästa følelsen jeg vet er å nettopp ha gitt ut noe. Så det er litt derfor jeg digger å lage spill også. For når du gir ut et spill, det er så god følelse. Og så er du spent på å se hva folk syns om det og sånn. Problemet med å lage spill er at det tar 4-5 år hver gang du får ha den følelsen. Så jeg synes YouTube er ganske kjekt sånn. Med at jeg kan få den følelsen opp til 3-4 ganger i uka. Kanskje en gang i uka. Av og til en gang hver andre uke hvis jeg er sliten, men... Jeg synes det er amazing å gi ut noe nytt, og så den spenningen som er når jeg liksom sitter og venter på å se hva folk synes om det. Har du søsken? Jeg har to store søstre. Jeg er kjempeglad i deg. Det er amazing. Hva har du målet med YouTube? Ta over hele verden. Men ikke si det til noen. Hvordan klarer du å tegne så bra? Jeg har ikke gått på noen tegneskole eller noe. Jeg studerte faktisk kunst og handverk i Volda etter videregående. Det gjaldt ingenting. Jeg begynte der i håp om å bli bedre til å tegne. Vi endte bare opp med å lage vaser og dritt, så jeg ble aldri bedre til å tegne av å gå der. Men jeg har bare prøvd å tegne her i tida. Jeg har hengt med mange folk som er gode til å tegne. Jeg har hatt en sketchbook. Gå rundt med en sketchbook og bare tegne shit. Tegne folk ute i gata. Ja, ha en sketchbook, tegn folk. Heng med andre som er gode til å tegne og bli inspirert av deg. Hva er favorittserien din? Ingen andre liker mine favorittserier. Hver gang jeg får en favorittserie, så blir den cancelled. En av favorittseriene min var Dirk Gently, som gikk på Netflix. Cancelled etter 2 sesonger. Fargo var en av mine favorittserier. Bare at det har ikke vært bra siden sesong 3. Så akkurat nå har jeg ikke noen favorittserie, dude. Åh, dude, Gravity Falls er nok min favorittserie. Og den slutter jo bare, så den cancelet ikke den i det minste, så vi fikk det minste sjokoladet sluttet. Ganske grei, Rick and Morty har ikke vært like bra i det siste. Neste spørsmål. Har du et drømmeprosjekt når du kommer til spillutvikling? Oh my god, det er et veldig bra spørsmål. Så vi har jo laget 2 spill nå. Manu Samuel og Hera & Muscle, begge i samme univers. Jeg er varm! Oh god, oh my god. Ja, så, there we go. Okay. Så Manu Samuel og Hera & Muscle er i samme univers, så vi prøver å lage litt store universet hvor alle spill henger sammen, litt sånn som Marvel-universet. Og min største drøm er å lage såpass mange spill at vi kan ha en slags Avengers av spilluniverset vårt, og lage et spill hvor liksom alle er med fra de forskjellige spillene. Sam er med fra Manu Samuel, Bjørn er med fra Hera & Muscle, Pesto, Death, alle er der. Og så skjer det et eller annet amazing. Her får vi en triple whammy fra Mr. Eriksen. Hva du liker på pizza? Hva favorittfisken din? Og hva favorittpålegget ditt? Og svaret på alle disse spørsmålene er laks. Men svaret på en av spørsmålene er en løgn. Opp til dere å finne ut hva for en. Er du med på å lage noen nye spill nå som Hera & Muscle har vært ute en stund? Veldig bra spill forresten. Tusen takk, Agnes. Akkurat nå så lager vi en tredje spill som er noe helt annet, men det også foregår den samme tirsdagen som Manu Samuel og Hera & Muscle. Det er kjent å krosse over og greie. Og når alle tre spill er ferdig, så skal vi kalle det The Tuesday Trilogy. Så jeg jobber akkurat nå med tredje spillet i The Tuesday Trilogy. Kjøp spillene mine! Kan du spille et instrument? Er det noe gitaren stemt? Kinda. Fy flate, nei. Nei, jeg kan ikke spille et instrument litt nå. Gitaren ikke stemt, men jeg kan spille litt. Det var det. Det er en A, opp til en E igjen, og en D inn i bildet.
Hva favorittspillet ditt? Favorittspillet mitt er et spill fra 1999 eller 2000. Dude, jeg husker ikke årstall. Worms Armageddon er favorittspillet mitt. Det er et spill med tegnefilmgrafikk, hvor du spiller pittesmå makker, så dreper ikke hverandre. Med masse morsomme våpen. Mange av våpenene er garsdyr. What? Akkurat nå så er favorittspillet mitt Minecraft og Sea of Thieves. Har begynt å spille Hades i det siste, synes det er veldig kjekt. Har 400 timer i Binding of Isaac. Neste spørsmål. Hva var ditt favorittfag på skolen? Natur og miljø, for da fikk jeg lov til å lære om laks. Som er favorittfisken min. Eller er den det? Hva slags byggverk er Rottetrynet sitt favoritt i landsbyen? Du vet, Ruben har det crazy NAV-bygget. Han har laget en crazy tempel. Han har laget det syke greiene. Han har laget det der tinghus-opplegget. Ja, så Ruben er sikt til å bygge ting. Men favorittbygget til Rottetrynet er nok den greia der. Hvis du hadde hatt en annen jobb... Hvis du hadde valgt en annen jobb enn YouTuber, hva hadde du valgt, dude? Tusen takk for det første, for at du tror at YouTube er jobben min. YouTube er bare noe jeg gjør i fritida. Min egentlige jobb er spillutvikler. Men takk skal du ha, Ronny, for at du tror at jeg holdt på med litt profesjonelt. Hva er favorittboka eller filmen din? Favorittboka mi er Good Omens av Neil Gaiman og Terry Pratchett. Og mye av arbeidet mitt er inspirert av det. Og Douglas Adams, for den andre all-time favorittbokserien min er Hitchhiker's Guide to the Galaxy. Men hva er favorittfilmen min? Det må nesten være et kongerike for en lama. For jeg synes hver eneste sekund i den filmen er et mesterverk. Hva gjorde du når dere lagde hele denne sånn? Jeg skrev manus, jeg regisserte spillet, og jeg animerte karakterene, og jeg rentegnet karakterene. Noe mer? Jeg designet en god del av puzzlene også. Hvem er du egentlig? Hvem er jeg egentlig? Du har rett, Bendy. Hvem er jeg? Hva er favorittmusikken min? Favorittmusikken min er Major Parkinson, System of a Down og Finn Troll. Det er tre favorittbandene mine. Og nå i det siste så har jeg også gettet veldig mye into The Antwoord. Jeg synes det er dritfett. Vet du hva mellom meg og dere? Jeg synes at blomst er ganske bra også. Oi, snakk om blomst! Kommer det flere skriptet videoer i samme kategori som Awesome vs. Nintendo? Ja, hallo, jeg må nesten lage flere sånne videoer. Det er bare amazing å lage sånne videoer. Korte svaret på det er ja. Jeg planlegger fortsatt å i alle fall dubbe Awesome vs. Nintendo franchises videoene til norsk til å begynne med. Og så har jeg litt ideer til litt forskjellige andre serier også, som skal være skripta. Jeg gleder meg til å lage det. Hvor tid får du tid til å lage det? Hvem vet? Og la oss da avslutte med en til spørsmål fra Chris her, som er: hva slags fugl er den beste fuglen, og hvorfor vil du være den? Lundefugler, har du sett deg? Fin, bueformet, nebb. Fullt i fine farger. Jeg har lest en eller annen plass at de kan holde fast på sånn 50 små fisker om gangen. Det ser ut som Davy Jones med alle de fiskene på munnen sånn. Det ville definitivt vært en lundefugl, og så hadde jeg prøvd å sjekke ut hvor mange fisker jeg klarte å holde i munnen. Det var det for dine Q&A-videoen. Gi deg en like, og ikke glem å abonner inn i min ned til de også han kjøper Norge. Og med det sier jeg takk for at dere så på, og vi snakkes i neste episode av De også han kjøper Norge. Tusen takk til ultramedlemmer Ekko MAD, Pinkas 365, Anis Verden, Christian, The Joker and 58, TD Best, OP Place, Sneaky Turtle 797, Kartoffelen, Robin Langøen og Rogue the Frog R6S. Gleder dere alle som en.